Suldal, ja. Og mye i rullel og så på ski. Anne kom fra startpunkt 1, hun også. Han er droppet inn i renn, ser vi. Vi har også en bror som skal kjøre litt senere. Jeg synes det er et fornuftig linjevalg av Arne. Kjøre utenom rasrester og utnytte den gode snøen som er på flanken. Han kruser fine svinger, kontrollert ned her. Han har fått streng beskjed av far å ikke finne på noe sprell oppi her. Nei, oi! En Lincoln Loop, det gir vel 30 poeng det. Minst, sier vi.